Armhevinger, ja. Hvor mange tar du av? Emil? 4997. Ok. 4998. Ok, 4999. Ok, vi kjører den 5000 armhisser, ja. Den er grei. Men når Emil Mek har tatt sine daglige 5000 armhevinger, så er det viktig å krølle seg opp i sofaen med en Hello Kitty One Piece og bare kose seg. Flate helt ut på senga og tenne et deilig duftlys med en herlig touch av mandarin, bergamot, eukalyptus samt et hint av sedertre. Mmm, make time, make time. Unn deg litt make time du også.